Ja, da vil jeg ønske velkommen til dagens tale. Jeg tenkte å se i dag litt i Johannesevangeliet. Vi skal se på tvileren Thomas, som han blir kalt. Thomas var jo en av disiplene til Jesus, men som mange andre, så var det slik at hvis han ikke fikk se med sine egne øyne, så ville han ikke tro da, på det som ble sagt. Og slik er det med mange i dag, at man må liksom ha noe håndfaste bevist for å tro da, at det finnes en Gud, og tro på Jesus. Jeg skal lese fra kapittel 20, vers 24. Thomas, en av de 12, han som ble kalt tvillingen, var ikke sammen med de andre disiplene da Jesus kom. «Vi har sett Herren», sa de til ham, men han sa, «Dersom jeg ikke får se naglemerket i hendene hans, og får legge fingeren i det og stikke hånden i hans side, vil jeg ikke tro.» 8 dager senere var disiplene igjen samlet, og Thomas var sammen med dem. Da kom Jesus mens dørene var lukket. Han sto midt iblant dem og sa, «Fred være med dere.» Og der ser vi hvordan, det her er jo etter at Jesus sto opp fra de døde. Og da var Jesus blitt herliggjort. Så her ser vi hvordan han er nå. Han er ikke slik som oss som har fysisk legeme. Og som må... men han kan operere i de forskjellige dimensjonene. Slik at han kan faktisk gå... igjennom døra, kan du si. Han er ikke avhengig av den fysiske verden slik som vi er. Av disse naturlovene. Så for det var Gud som skapte naturlovene, og Gud kan også oppheve naturlovene når han vil. Så Jesus, han er herliggjort nå i dag, og han kan være alle plasser på denne planeten her. Og når du ber til han, så vil han åpenbare seg for deg. Altså han vil åpenbare seg enten synlig eller usynlig. Og du ser det her at Thomas, han måtte stikke fingeren i sårene hans for at han skulle tro. Men det var ikke slik at Jesus ikke lot han gjøre det, nei. Jesus han gjorde alt som var i hans makt til å få Thomas til å tro. Men det som er det er at vi mennesker, vi må søke Gud. For at Gud er kjærlighet, og Gud tvinger ingen hvis at vi ikke vil ha samfunn med Gud, så kan ikke Gud gjøre noe med det. Så får vi menneskene fått fri vilje, og kjærligheten tvinger ingen. Hvis at du som menneske ikke vil at det skal finnes en Gud, og du ikke vil ha noen kontakt med Gud, så er det faktisk slik at hvis at du da ikke har noen som ber for deg, så kan ikke Gud tvinge deg til å bli frelst, eller tvinge deg til å være med til himmelen. Hvis at du vil gå fortapt, så er det en rett som Gud må respektere, og som Gud må gi deg. Hvis at du vil velge det onde, så vil du få det onde. Hvis at du vil velge det gode, så vil du få det gode. Så hvis du har vanskelig for å tro på Gud, så er det faktisk bare for deg å be i bønn til Gud, til Jesus. Den kan være veldig enkel. Du kan bare be, kjære Jesus, bare be noe om at du åpenbarer for meg hvis at du lever. Hvis at du eksisterer, Jesus Kristus, så bare ber jeg om at du åpenbarer det for meg. I Jesu navn, amen. Slik bønn kan du be, og da vil ting skje.
For Jesus Kristus, han lever nå i dag, og han vil at du skal komme til tro. Men da må du søke han. Så skal vi se noe på litt i det gamle testamentet. Vi skal se det at det er ikke alltid til Guds behag at man bare søker denne verdens visdom, og at man bare søker denne verdens legedom. Og vi skal se her. I 2. Krønikebok, kapittel 16, vers 12. I sitt 39. regjeringsår fikk Asa en sykdom i føttene, og den ble verre og verre. Men selv da han ble syk, søkte han ikke Herren, men bare legene. Nå er det slik at Gud har tillatt til at vi skal ha leger her på jorda, selv om Gud er den suverene legen, han er overlegen, og han kan helbrede hva som helst. Men allikevel så har han tillatt at vi skal ha våre egne leger her på jorda. Det å ha leger og sykepleiere og slike ting, det er en velsignelse. Og noe som vi skal takke Gud for at vi har blitt velsignet med disse godene. Men samtidig så ser vi det at Gud vil at vi skal, også skal søke han når vi blir syke. Så hvis du har fått en sykdom nå, hvis du har fått en sykdom, så vil jeg oppfordre deg til å søke en kristen menighet. Slik at du kan få forbønn for denne plagen, for denne sykdommen. For du ser, Asa, han fikk en sykdom i føttene, og den ble verre og verre. Men selv da han ble syk, søkte han ikke Herren, men bare legene. Så det var egentlig det jeg ville si i dag, og Gud velsigne dere alle sammen.